Vi har i dag tenkt å avlegge et besøk her i Norsk forskningsråd. Det er et forvaltningsorgan for forskning. Og i forskningsrådets praktbygg her på Bislenhaugen finner vi rådets informasjonssjef. Det er informasjonskonsulent Balle Klorin. Du har vært ansatt her i 2 år. Har du inntrykk av at dette med forskning er i skuddet? Nei, det er bare tull. Det er ikke i skuddet i det hele tatt. Det er helt ute. Forskning er ikke inne. Hvor mange har de ansatt her? 400-500 stykker. Det er bare... Ja. Ikke? Ja. Nei, de er... Og så slutter det noen, og så kommer de igjen. Ja, det er... No. Men dere behandler jo søknader fra forskningsmiljøer. Ja, det er ganske enkelt. Ser du den terningen der? Vi bare slår den noen ganger, og så er skåren klar. Det er så lett. Så dere gir karakter med terning? Ja. Men hvis flere får litt karakter? Ja, og så, da kaster vi bare noen søknader opp i lufta, og så når de kommer ned så snapper vi noen. Så det er helt tilfeldig? Ja, det er bare tull. Så får du bevilling fra forskningsrådet? Ja, forskningsrådet. Det er bare tøys? Men de har jo vært i TV en rekke ganger. Ja, mange ganger. Ja, da sier jeg sånn, mine damer, flere og flere har forstått at forskning er viktig for landet. Det er det de gjør? Ja, det er det jeg driver med. Hva er det de gjør da? Si det om igjen. Nå må passe på å bevilge mer penger til forskning. Bare gjør alt sammen. Så dere gjør ingenting her? Nei, ingenting. Og så 400 ansatt? 5, vi gjør det 600. Ja, mange. Ja. Og takk for det.